Da vi kommer til oppgave 3, som er at, skal vi se, endre javascriptet slik at når brukeren klikker på knappen paragraf, legges den nye paragrafen mellom paragrafen øverst på siden og overskrift. Så det skal komme en ny paragraf mellom den toppen og overskriften her. Ok. Kommentert ut gamle kode. Så det vi må gjøre her nå, det er at vi er nødt til å opprette en ny paragraf, og vi må plassere den på riktig sted. Ja, og så skal vi selvfølgelig, like som før, ha tak i innholdet i den boksen der, sånn at vi får tak i teksten der og får lagt den på riktig. Bare for å vise, knappen virker foreløpig ikke. Så det er riktig funksjon. Dollartegn, parentes. Function, parentes slutt, klem parentes, der parentes på slutten, semikolon. Og da husker vi at dette her hadde med å navigere i dokumentet og med parent og child og insert before og sånne ting. Så det jeg skal gjøre nå, nå skal jeg rett og slett finn tak i den første paragrafen her, og skal sette inn noe etter den. Dette er en av de tingene jQuery er ganske god på. Det er å finne elementene, og kunne legge til og fjerne elementer. Så, dollartegnet, og parentesen, og jeg skal ha tak i, den er ganske husk hashtaggen. Jeg skal altså ha en par null, som er ID-en til den paragrafen på toppen. Så jeg skal ta i paranull. Det jeg skal gjøre, jeg skal legge til et nytt element, og det skriver bare after. Og da vil jeg legge det nye elementet rett etter dette her. Og så må jeg da lage et nytt element som jeg kan legge inn der. Og det gjør jeg da på samme måte som forrige gang, til og med en dollar, og så en parentes. Det som kommer inn i parentesen er det som skal komme inne i det nye elementet. Så skal vi se her. Da må vi ha noen gåsøyne, og så må vi ha et HTML-element. En paragraf. Og da kan jeg egentlig rett og slett bare kopiere koden fra her oppe. Fra oppgave 2. Ja, med et punktum for mye. For det jeg skal gjøre, jeg skal rett og slett bare legge til det elementet som er like grann som forrige gang. Bare at denne gangen så er det para 2 jeg skal hente den tekstboksen her, som er para 2, der jeg skal hente elementet. Så, først finner jeg paragraf 0, og så ser jeg at paragraf 0 sin after, altså rett etter den, så skal vi lage et nytt paragraf som skal ha tekst, og teksten skal være samme som er i den tekstboksen. Så den her er ganske lik forrige oppgave. Det neste er at nå legger jeg inn after. Skal vi se. Lagre. Refresh side. Her er den, og da blir det spennende å se om den kommer mellom disse to. Ja, det gjorde den. Ganske bra. Men her er det jo sånn at jeg har muligheten til å gjøre andre ting enn after. Og hvis dere husker forrige gang hvordan det er litt knotete å finne tak i parent og parent child og nøste sånn her, så kan jeg nå gjøre det litt enklere. Så hvis jeg tar before, lagre, refresh igjen. Så nå skal den ikke komme mellom de, men helt øverst på tida, hvis jeg har gjort dette riktig. Da kom den øverst på siden. Og likevel så kunne jeg jo da også ha skrivet det. Og da må jeg bare se raskt hva er headingen sin i det. Der ja, overskrift 1. Og
oppdatersida. Og nå skal den komme over overskriften, altså before den. Sånn er det. Så her er det enklere å gjøre en before and after. Og det er en hel del andre sånne muligheter som du kan gjøre. Sånn at du kan ha den ved siden av, i stedet for å ha den etter, for eksempel. Og vi har append, som også er en som gjør litt det samme sånn som vi så på forrige gang. Så det var altså oppgave 3. Neste video, da ser vi på oppgave 4.